venstre over køen. Tre høyre. Fem venstre. Opp fem høyre over køen. Ned 50. Tre venstre over køen. 50. Så er det fire høyre. 50. Fire venstre. Fem høyre. Fire venstre over krøn. Krøn. Fem høyre. Fire venstre. Dobbelvarning. En høyre. Lang veine der. Og så fem venstre. Nummer fire. Under. Under der nå. Så fem høyre over krøn. Under. Fire venstre, under. Fire venstre. Under. Så tre venstre, lang, 80. Så har vi tre venstre, 80. Og så krøn, tre høyre, lang. Og så fem venstre, 50. Krøn 30. Fire høyre 80. Det to krøn 80. Ned tre venstre. Det under etter tre venstre. Se. Ja. Fem venstre. Fem høyre minus over grønn. 80. Så krøn 50. Så krøn ned 5 høyre. 50. 3 venstre lang. Det her 80. Gupp. 5 høyre. 6 venstre. 6 høyre 80. Så 5 venstre over krøn. 30. 4 høyre 80. 5 venstre over krøn. 950. Så dobbeltvarning. 1 høyre. Lange veide det her nå. Så 80 etterpå. Så vi 3 høyre over krøn. 980. Så 5 høyre. Langt. Så tre venstre, nummer to. Så tre høyre minus. Så fem venstre over krøn. Seks høyre, opp, fem venstre. 50. Fire venstre over krøn, under. Fire høyre over krøn. Fire venstre, 30. Fire, ja, fire høyre, 30. Krøn, fem høyre. Krøn, fire venstre. Her er fire. Fem høyre, 100. Gupp, krøn, 80. Fem høyre, fem venstre. Tre venstre over krøn, det her. Dobbelvarning etterpå. Ned 80. Fire venstre i tre høyre over bru.